De grønne plantene er grunnlaget for alt liv på jorda. De har evnen til å omdanne døde stoffer til næring for seg selv og andre. Bladene er små kjemiske fabrikker som drives av solenergi. Fra lufta tar plantene opp karbondioksid, og fra jorda suger røttene opp vann med oppløste mineraler som vi kaller næringssalter. Disse oppløste stoffene er nødvendige for at plantene skal kunne sette sammen karbondioksid og vann til karbohydrater, fett og proteiner. Det er disse stoffene som brukes til å bygge opp nye celler og gi næring til planter og dyr. Nå vet du at dyr og mennesker bare kan leve så lenge det finnes planter på jorda. Mennesket høster av det som jorda produserer. Da fjerner vi også de næringssalter som er bundet i plantene. For at det skal bli nye planter, ny vekst, må det tilføres nye næringssalter. De døde planterestene inneholder verdifulle stoffer. Disse stoffene må leveres tilbake med takk for lånet. Når dyr og planter dør, begynner de nedbrytende organismene sin nyttige virksomhet. I en haug med planterester, der det er passe fuktig og varmt, kan vi oppdage en livlig aktivitet. Her finnes næring for en mengde insekter og andre smådyr. Over de døde plantedelene vokser det fram et nett av sopptråder som trenger inn overalt. Soppene er ikke selv i stand til å bruke solenergien for å bygge opp næring, men må stjele den fra andre. Det er mye mat i døde planterester. Her og der samler sopptrådene seg til små og store hatter. Det er det vi til daglig kaller sopp. Under hattene dannes sporer slik at soppene kan spre seg med vind og vann. I denne bladhaugen har insekter og sopp hentet mat for å kunne leve, men enda er det mat igjen til flere skapninger. Siste ledd i nedbrytningsprosessen er bakteriene. De arbeider sammen med soppene og er i likhet med dem avhengige av organisk materiale som næring. Bakteriene er encellede organismer. De finnes overalt, men er så små at de bare kan sees gjennom mikroskop. Til gjengjeld opptrer de i enorme mengder. Det kan være opp til 10 kilo bakterier på 1 kvadratmeter jord. Det finnes en rekke forskjellige typer bakterier, som hver har sin plass i systemet. Noen er skadelige, men de fleste er nyttige. Bakteriene formerer seg ved deling. Blir kravene til fuktighet, temperatur og næringstilgang oppfylt,
kan delingen skje så raskt at en enkelt bakterie kan bli til 17 millioner i løpet av 12 timer. Hver halvtime kan antallet fordobles. Hvordan kan mikrobene klare sin nedbrytende virksomhet? De har jo hverken munn eller mage. Først må vi se hvordan organiske stoffer er bygget opp. I likhet med alle andre stoffer består de av molekyler som er satt sammen av atomer. De organiske materialene i planter og dyr er bygget opp av molekyler som er alt for store og kompliserte til at bakteriene kan bruke dem direkte. Men bakteriene kan lage verktøy. De har evnen til å skille ut enzymer. Enzymene er noen merkelige stoffer. De kan sette i gang kjemiske reaksjoner som spalter de store molekylene til enklere deler. Det finnes mange forskjellige enzymer, og noen kan binde sammen atomer til molekyler som passer til hver enkelt type bakterier. På denne måten får bakteriene omgitt seg med næring, og så tar de til seg det de trenger. Når enzymene først er sluppet løs, arbeider de ukontrollert og spalter mer enn det bakteriene bruker. Inne i bakteriene brytes næringsstoffene videre ned til karbondioksid og vann. Når mikrobene dør, gir de fra seg de siste restene av næringssaltene tilbake til jorda. Og nå er kretsløpet sluttet. Det som var livløst stoff gikk inn i levende organismer og ble siden frigjort igjen for å gå inn i stadig nye ledd.